Alright, så hjertelig velkommen tilbake til Skywars. Vi har med oss at Toasty, som aldri har spilt Skywars før. Hei, ok, det her blir interessant. Yes. I dag så er vi med Nordavind, og jeg er Toasty, og nå starter vi, I guess. Oh yeah. Ok, så jeg er som en partleader her, så jeg kan bare gå inn i en... Vi skal spille Teams da, for du kan spille solo, men vi går inn i Teams. Så ja. Det er rett og slett, det er masse øyer, som du sikkert ser under her, som du ser sikkert ganske snart også. Ja. Hvor du da får loot i kistene, du skal ikke mine noe sånn ores eller sånn som du miner på Hive. Ja. Så du har tingene i kista, og i midten så er det ganske bra ting da. Så blir det refill på kistene og sånn, og så har du noen lagkonkurrent da, og så. Ah, ja, ok. Skal vi se her da. Så bare kommer jeg opp her nå. Her på, der da, sånn. Får litt armor og sånn også. Der, har du tatt kista som den er, eller? Nei, jeg har ikke den, jeg har ikke tatt den som er under. Oi, det går ikke an å åpne. Der, sånn. Ta den da. Ok, herlig. Herlig, herlig. Skal vi se om vi får... den bør gå så overstå oss nå. Skyter bare han i gang, jeg. Kjem over hit. Hvem da? Hvis du kommer opp, så ser du der. Jeg har en fiskestang. Herlig. Åh. Der, kommer jeg. Oi, nei! Død du? Jeg trodde ikke jeg kan hoppe over, så tappet han det. Yeah, yeah, good luck, good luck. Have fun. Døde du allerede? Ja, jeg trodde jeg hoppet over, men jeg gjorde ikke det. Ja, jeg har en fiskestang da, så jeg kommer til å komme langt med den her. Du kommer til å gjøre mye skade med den, skal jeg si. Kan du spektere til meg? Ja, jeg spektere til den da. Oi, oi, oi. Bak deg. Oi. Han var ett liv av han som tok nassen da. A chicken. Så, Ow. There we go. Jeg fant en diamond just a bit. Herlig. Du ser nå, fikk et sverd til deg også. Hvis du tar den her. Fant oss noen snøballer også. Bam, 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 bararararar. Oi, sånn! Oi. Nei, han fikk to skeletten sammen. Åh, oh, shit, er du da? Igjen. Døde du? Igjen. Nå er jeg vinn, altså. Hvorfor er du så nud på det her, ass? Så amatør. Ok, denne her mappen, det her er veldig artig. Her kan du egentlig bare hoppe over til andre øya, og så hvis du bare finner et sverd, så kan du egentlig bare hoppe over andre og ta den bakfra, liksom. For dem, Ja. Ja, og for dem merker ikke så veldig mye. Så du merker ingenting hvis du tar den bakfra? Nei, ass. Jeg drikker det. Ok, sånn, vet du, jeg bare rusher over det. Jeg fikk ganske bra gear allerede. Så, ja. Si jo der, da. Da kjører vi. Let's go. Nå kjører vi. Wow. Der, ja. Herlig. Oi. Tok ut dem. Nydelig. Skal vi se nå. Han hadde en bue til deg hvis du har noen piler. Har du mange piler? Jeg har mange. Jeg har 11. 11. Ok, herlig. Jeg har bue også. Så tar du de pillene der. Så er det power igjen der hvis du trenger det. Ja. Det er vet du, nå kan vi vinne, Skal vi prøve å komme oss til midten her nå. Oh shit. Oh snap. Er du der? Der er du, ja. Vi kan gå til midten. Spawner vi bare en blaze der. Oi, sånn. Nei, ikke lava. Sånn. Der. Og hvis du får sånne egg da, av blaze for eksempel, så fungerer det på en måte som en sånn beskytter da. Kinda. Hvis jeg får den der, herlig. Tok vi den. Ser jeg da. Der også. Oi, får jeg dobbelt kill? Åh, oh, nesten. Herlig. Har du klart å få den? Nesten. Oh, shit. Ok, vi kan gå ned her. Da kommer vi til midten, Jeg kommer. Oi, der er det to. Herlig. Ta den siste. Ta den der også. Herlig. Får du den? Får du den? Nei! Nei, ser du så drept den der? Jeg fikk ikke drept den, eller? What? Hva skjedde? Damn! Drept han begge oss? Ja, han vet ikke hvordan det. Jeg har sett han dritt mange ganger. Han torsjoner. What?
Ja, nu kör vi kallen, nu kör vi grabbar och gribbar och. Ja, okej, okej. Så det som är egentligen ganska det som är lite min ting på det här spelet här, det är då basketbollen. Det är då en slimeball med knockback 10. Så slår du en person med den så flyger den drit långt. Är det en enchantment table? Det är säkert väldigt brukbart nu. Shit, de lager snömän dem. What? Do you want to the snowman? Let's go now to play. Da-da-da-da-da-da-da. Snømann. Jeg finnes det på norsk. Er det faktisk en norsk dub på det? Ja, ja, ja. Wow. Wow. Mm. Ok, abue. Herlig. Får vi til å smekke dem nok, eller skyte dem nok. Der da, sånn. Nå kan vi bygge litt den over. Bare vente litt annet til dem kommer nå. For jeg har ikke noe chestplate. Ja, ja. Yes. Har du en chestplate? Oi, shit. Har du en bra... Ok, vi kan ta dem. Nylig. Herlig. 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 Fikk vi dem. Ja, her er chestplate. Der. Thank you very much. Thank you, comrade. Ok, vi kan gå over til midten nå, kan ikke vi det? Jeg tror i hvert fall det er trygt. Vi skyndte oss bare over her nå. Vil du ikke beskytte ned? Åh. Oh, damn. Åh, faen. Safe. Skulle vi ned? Ok, her var en kiste. Ta den. Åh, oh, protection even chestplate. What the actually shit? Damn. Ok, ta her. Ta den her. Ta den her. What the actually shit? Ok. Da-na-na-na-na-na. Herlig. Da-na-na-na-na-na. Ok, herlig. Da tror du ingen... Jo, her er den midten. Her er den midten. Åh, det er en fyr bak deg. Her er den midten. Herlig, får vi en annen, får vi ta den. Herlig, kom igjen, fire, han er fire liv igjen. Forslå den av, slutt på. Åh, herlig. Herlig. Ok, to stykker igjen, vi kan vinne her, Tossi, vi kan vinne. Oi. Vi kan vinne. Nå tror jeg altså her. Vi kan vinne, Tossi. Hæ, om jeg har jern? Ja, hjelm. Åh, hjelm, ja. Nei. A helmet. Ok, så hvis vi venter nå i cirka 1,5 minutter nå, så blir det refill. Eller vi kan prøve å komme oss på andre siden, men det trenger vi noen blocks. Har du mange blocks forresten? Ja, 48. Ok, herlig, for da kunne jeg ha tatt støffet hans. Det er 11 stones der. Åh, tusen takk. Vi kunne ha kommet oss bort dit, til han der. Bare venter nå frem sammen, gøy til å skyte et eller annet. Det er snart. Ok, kom seg ned. Hjelp meg. Åh. Shit, herlig, tok en. Tar du to? Nice. Vant vi? Ja, vi vant! Yes! Yes, herlig! Killing spree! 6 kills og streke! Herlig! Du kom på liksom førsteplass på first kill, liksom. Herlig! Nydelig, ok, men vi kan ta en TV, kan ikke det? Nei. We do. Let's go. Kick well. Der da, du kom inn. Ja, nå er jeg inne. Herlig. Da har vi den her igjen. This map again. What? Na-na-na. Ok, så 1, 2, 3, buksa ned. Ok, sånn, der, 30 arrows, herlig, fikk noen blocks, det gjør auto, nydelig. Det er en steinsverd. Det er liksom alt jeg har. Herlig, ok, vi kan komme oss over på andre sider nå, skal prøve å gjøre den der litt med low. Jeg skal prøve å gjøre veldig med low også. Vi kan komme oss over på andre siden, kan vi gjøre faktisk. 2, 3, 4, sånn. Skal vi gå rundt armen, eller? Ja, jeg har ikke armen, da. Ok, bare vent litt, ja. Jeg er bare steinsverd, så jeg kan liksom ikke gjøre det stort. Jeg har fiskestang, da. Jeg kan fiske etter den. Oh. Der tok vi han. Sånn, herlig. Får jeg ta han, da? Herlig, så fikk jeg han, jo. Nydelig. Ok, jeg har litt gilt da. Så skjønner du hvis du bare kommer oss opp her nå. Jeg er under deg. Bak deg.
Herlig, ok, bare kom opp her. Jeg bare tar det her da, jeg vet ikke. Nå følte jeg at du fikk all crapen mitt, egentlig. Det er fett. Og så får vi komme oss midten, Litt bekymret over hvertfall jeg er borte her, men det tror jeg skulle gå veldig fint. Jeg tror de ikke klarer å komme seg borti meg. Hva er det å skyte med det? Er det deg? Ja, det er det. It's a place. Å, pass på, oppå der. Står den der? Ja, det står den bak der. Der altså, han blokker vannhjørn. Men det går fint, han blir sentalen, vet du, Forhåpentligvis. Lag-kippen av blazen, wow. Gjør det? Wow. Ja. Oi, pass på. Da drap den, hvis du legger. Herlig, ok, han skjøter den. Der ja. Fikk to is, får en til tre, der tre, fire. Nå tror jeg vi kan opp. Vi tror vi kan opp nå. Å nei, nei. Don't you even try. Får du den? Nei, ikke helt. Nei, jeg får ikke ta den. Ok, du er tilbake, dykk tilbake til, ja. Nei, jeg er fortsatt oppe. Ok, der er den. Ok, her er ikke koreanen egentlig. Jeg må bare... Jeg er i vannet. Ok, jeg kommer nå, Jeg kommer. Der da, jeg tar den. Goodbye, my friend, goodbye. Det har man funnet da, hvorfor jeg legger. Nå legger jeg plutselig ikke lenger, men jeg gjorde det i sted. What the fuck? Jeg gjorde det også, husk. Det er på grunn av brannen, virker det sånn? Det kan godt være. Herlig. Sånn. Finner du bedre kjøsplitter der? Nei. Jeg fikk dritmange endepøls. Det var ingenting? Shit. Ok. Da må vi finne på etter den da. Så på å ta den siste her nå. Jeg har noen endepøls, så vi kan endepøle oss over, men det er veldig riske. Det er veldig, veldig riske også. Nå er noen som skyter på oss her. Det er han, ja. Ok. Jeg var snøballer. Hvor er den andre fyren? Jeg mener om datten, men jeg er ikke helt sikker på om den gjorde det eller ikke, siden at den står fortsatt i tabben. Nå måtte drepte av den, sånn, ja. Ok, jeg tror den er fortsatt, men hvor, det er litt usikker på. Han er fortsatt nede der, ja. Jeg traff han. Der er han død. Whoop. Shit, han er skyt som en galing han. Det er siste fyr. That's the last one. Bygge en borg. Får du tatt med han truffet? Jeg har truffet en del ganger da. Jeg har poison og regeneration. Vi kan, det er refill nå, så vi får bare håpe på bedre ting her nå. Han kan få endepøl og endepøl seg hit, men I'm not quite sure. Men gjør det. Herlig, jeg fikk litt TNT. Jeg trenger litt bedre armor da. Det gjør det jo. Ja, jeg får noen shitloads med arrow og sånn da. Der. Han endepøl, hva? Der er den da. Jeg så det. Bare pass deg. Wow, shit da. Nydelig, herlig. Good job, my friend. Whoop. Vi klarte det ganske bra, jo. Det var vist. Det funker ganske bra. Synes du... Hæ? To sier bra, ja. Synes du Skyward var artig, ja? Hæ? Var artig? Synes du Skyward var artig? Ja, det var ganske artig. Synes du det var bra?
herlig. Jeg må si tusen hjertelig takk for at du kunne være med. Jeg må si tusen hjertelig takk til du som ser på. Får du klikke en like, så får du sjekke ut av Tosi. Får du kommentere, så får du abonner. Og så må du huske å sjekke ut av Tosi. Så snakkes vi. Ha det bra. Så det funker. Ah, perfekt. Muy bien.